er ingen tvil. Det lages rammer til det vakreste ting. Fornøyde kunder kommer fra rundt omkring. Brennende engasjer. Den kan gå litt tregt, men du stort sett glad. Du leverer kvalitet I alt du gjør. Charmerer kunder seg hør og bør. Yo. Ha en skikkelig hyggelig fest. Vi synes du tipp topp best.